Velkommen til Universitetsaulaen og til Universitetet I Bergen og til UiB Innsikt. En møteserie på lørdager hvor vi inviterer til kunnskapsrike og ulike perspektiv på aktuelle tema. På grunn av koronasituasjonen så går dette møtet digitalt, og vi håper at mange vil følge oss både direkte og at mange også vil søke opp lenken etter møtet. Lenkene fra dette møtet og fra tidligere møter ligger ute på YouTube-kanalen til Universitetet I Bergen. Tidligere I denne serien I høst så har vi diskutert tilliten til barnevernet, og vi har snakket om Moria-leiren. I dag skal vi spørre om klimakrisen trumfer biodiversitetskrisen. Og jeg vil nå gi ordet til mannen som skal lede oss gjennom dagens møte, professor Ørjan Totland, som professor I biologi og instituttleder for Institutt for biovitenskap ved Universitetet I Bergen. Så vær så god, Ørjan, møtet ditt. Tusen takk, Margaret. Dagens tema et svært mye debattert tema I Norge. Vi kjenner veldig godt til debatten og dilemmaene og konfliktene rundt utbygging av vindmølleparker. Og veldig mye av diskusjonen går på I hvilken grad dette ødeleggende for norsk natur. Vi inne globalt sett I en epoke som kalles antroposen, og hvor den menneskelige dominansen av økosystemer bare øker og øker. De menneskeskapte klimaendringene påvirker selvsagt oss mennesker, men de påvirker også natur. Og den kloden vi alle en del av. Det vi skal diskutere I dag har en høy relevans for norsk samfunnsutfordring, norsk politikkutfordring, og det har helt åpenbart globale forgreininger. Og vi har et spennende panel som skal bidra I diskusjonen. Lars Henrik Pårupe Mikkelsen, som daglig leder av Klimastiftelsen. Og for ordens skyld skal det nevnes at Universitetet I Bergen en del av rådet til Klimastiftelsen. Lars Henrik har en lang politisk karriere bak seg. Han har vært leder for Unge Venstre, og han har også sittet på Stortinget. Neste debattant Synnøve Kvamme. Hun har vært leder for Naturvernforbundet I Hordaland, og I dag fylkessekretær. Synnøve ble I 2011 kåret til årets nordmann. Hun skjønt kvinne. Gratulerer med det. Og det var nok for hennes engasjement mot de såkalte monstermastene I Hardanger. Så har vi professor Vigdis Vanvik. Hun professor I økologi og jobber veldig iherdig inn mot den grunnleggende forskningen på plantesamfunn og artsdiversitet, artsrikdom, og også svært opptatt av effekter av klimaendringer på plantesamfunnsdynamikk. I mange forskjellige naturtyper, for eksempel både fjell, økosystemer og I kystlynghei. Vigdis inne har en rekke verv på nasjonalt nivå. Hun blant annet styremedlem I Artsdatabanken. Hun nestleder for miljø I hovedkomiteen til Vitenskapskomiteen for mat og miljø. Og så skal vår innleder ikke nødvendigvis presentere seg selv, men Jon Arvid Grytnes, som sitter aller bortast der, skal lede inn til dette temaet. Han professor I økologi, og han spesielt opptatt av hvordan artssammensetningen endrer seg langs høydegradienter, og hvordan den endringen har foregått over tid, delvis da som en respons på klimaendringer. Så før vi da skal debattere, så vil jeg gi ordet til Jon Arvid Grytnes, som skal innlede til tema. Da skal jeg si noen ord om klimakrisen og naturkrisen, som før vi starter debatten. Da blir det litt
og kanskje litt å slå inn noen åpne dører, men også legge litt premisser for noe av debatten videre. Vi først slo i en veldig åpen dør med at vi har et klima som har endret seg den siste tida. Vi ser det gjelder både lokalt, nasjonalt og globalt, så har klima endret seg. Og det endret seg med, det varierer jo fra sted til sted, og også fra tid til tid på året. Men årlig temperatur har endret seg sånn jevnt over med 1 grad siden rundt 1980, de fleste steder. Klimakrise, det kommer først når du får effektene av denne klimaendringen. Og det som mest tydelig, det jo det at det blir varmere, og da også ofte tørrere, i hvert fall i de områdene som tørre fra før. Og det som vi ser resultatet av det nå i dag, for eksempel disse store skogbrannene som vi ser vest i Nord-Amerika, eller også andre steder i verden. Vi får også mye mer ekstreme vær. Der hvor det tørt, blir det tørrere. Der hvor det vått, blir det ofte våtere. Og ikke minst det at det blir varmere, gjør også at havet blir varmere, som genererer større stormer, og som også skyller opp over land, og det merker vi jo også her. Og den figuren oppe til venstre synes jeg også var litt talende i forhold til at vi også forventer oss havnivåstigninger, noe som vi også kan komme til å merke her i Bergen rundt Bryggen. Og så er det ikoniske bildet av denne isbjørnen som klamrer seg fast til toppen av en liten isklatt, som har blitt veldig, veldig godt kjent med trusler mot naturen. En annen ting som også er veldig viktig er dette med matsikkerheten på det bildet her. Her ser vi at de områdene som røde, der vil matproduksjonen gå nedover, mens de områdene som grønne og mørkere grønne, der vil gi høyere produktivitet av mat. Så i våre områder så vil vi få en større produktivitet av mat, mens i store deler av den delen av verden som har masse folk, så vil produktiviteten av mat gå nedover, og matsikkerheten vil bli dårligere. Hvis vi fokuserer litt tilbake til vårt område igjen, så ser vi her litt av effektene på klima her i Europa. Og i de vestlige områdene her, så er det spesielt da effekter rundt det med ekstrem vær. Men også positive effekter, som at vi vil få større produktivitet. Når det gjelder naturkrise, så er det litt vanskeligere å måle. Men når det gjelder temperatur, så kan vi måle den, og vi kan se at den har endret seg siden 1900. Den har endret seg, men som jeg har sagt, med rundt en grad. Mens naturkrise er mye vanskeligere å måle. Det er gjort masse forskjellige forsøk, jeg skal komme tilbake til noen av de, men noe av det som da er ganske nylig fått litt oppmerksomhet, det er denne Living Planet Index fra WWFs rapport med Living Planet Report, som nå ble gitt ut for kanskje en liten måned siden. Og da har man samlet informasjon fra rundt 20 000 forskjellige populasjoner rundt omkring i verden, og så ser man hvordan det har gått med de populasjonene siden 1970. Og så har man sagt at populasjonene på 1970 var liksom det som var nullpunktet. Ser vi hvordan det har gått med disse 20 000 populasjonene i gjennomsnitt. Og i gjennomsnitt så har da disse populasjonene gått ned til 68% av det som var grunnverdien i 1970. Så det en måte å måle denne naturkrisen på. Andre ting som også har fått stor oppmerksomhet var denne, det begynner å bli noen par år siden nå kanskje, denne insektsdøden, og som for så vidt vi har tatt innover oss i dag. Det blir færre insekter. Det var da et tysk studie som startet, i hvert fall som fikk veldig mye oppmerksomhet rundt dette her, sånn, hvor de sa at 75% av biomassen til insektene har forsvunnet i løpet av de siste 10 årene. Nå er det den studien også litt kritisert, men uansett hovedbudskapet, det ligger der at biomassen til insektene og antall insekter har gått veldig mye ned de siste 10 årene.
Det er det ikke mye tvil om. Og så når vi ser på hvor stor andel den figuren i midten der, den viser hvor stor andel av den pattedyrbiomassen som vi faktisk er en del av. Altså både våre tammedyr og oss selv utgjør mye, mye, mye større del av biomassen til pattedyrene enn det de ville dyra utgjør. Og også ikke minst det at, som vi ser på, hvis vi sammenligner den røde søylen til høyre mot den til venstre, så ser vi den til venstre var det som var tilfelle før mennesket hadde en særlig effekt. Og så da den til høyre, så ser vi at det har blitt redusert ned til omtrent 17-18% av det som var før mennesket kom til. Og hadde veldig stor effekt. Så vi har en enorm effekt på biomassen i verden. Men samtidig så øker vi biomassen både av oss selv, som menneskearten, og av våre dyr som vi holder. Så vi er veldig mye større del enn de ville dyra i dag. Og da har man telt opp alt fra elefant til mus, og fra blåhval til ørkyte. Er da telt opp i denne... Nei, det er ikke, for det er ikke pattedyr. Det var en liten tabbe. Men var det pattedyr, så var det med. Det skal sies. Men og den figuren til høyre viser også de samme resultatene. Der går det på antall fugl. Altså, det er veldig mange som er interessert i fugl, så vi har ganske god kål på hvor mange individer av fugl som finnes i Europa spesielt. Og det er det den studien her handler om, som da har gått ned fra 2 milliarder og ned til 1,6 milliarder omtrent, så det er en ganske stor reduksjon i antall fugler, antall individer av fugl også, i Europa i løpet av de siste 10 årene. Så effekter av naturkrisen, altså nå har vi på en måte dokumentert at vi har en stor krise for naturen også. Og her går det da på disse såkalte økosystemtjenestene som naturen bidrar med opp imot for oss. Og her er det da for eksempel det med pollinerende insekter bidrar med veldig mye verdier rundt en, hvis man teller opp alt som er, rundt en tredjedel av landbruksproduksjonen i verden er avhengig av direkte eller indirekte, avhengig av pollinerende insekter. Så hvis de skulle forsvinne, så vil jo det bety veldig store verdier som forsvinner for oss mennesker. Og den knotten som er der, er et lite eksempel på det. Da. Den dras fram innimellom som en sånn, hvis ikke den knotten hadde fantes, så ville vi ikke hatt sjokolade i verden. For det er den knotten som pollinerer sjokoladen og gjør at vi får sjokolade i verden. En annen ting er alt det som disse insektene bidrar med rundt, ikke bare insekter, men generelt dyr bidrar med å bryte ned den døde biomassen allerede, som er viktig i økosystemtjeneste. Og også bare det at vi, bare opplevelser som denne gutten som står der og fisker i vannet, det er jo selvfølgelig også en økosystemtjeneste som naturen bidrar for oss. Og så er det denne soppen som er i midten der, sånn litt uformelig. Det er en sopp som ble funnet på Hardangervidda, og som produserer syklosporin A, som er en viktig medisin rundt det med transplantering. Og så har vi til sist der til høyre, det er da selve det at det blir mindre færre arter, som i seg selv også er en økosystemtjeneste, i hvert fall for veldig mange, og det har en verdi i seg selv for oss. Og det at økosystemene er viktige er også noe som er anerkjent, og som vi ser også i politikken. Blant annet i denne stortingsmeldingen, så er det fokusert veldig mye rundt hvor viktig naturen er for oss, og hvilken verdi økosystemtjenestene har for oss. Og i denne stortingsmeldingen så står økosystemtjenester nevnt 76 ganger, pluss at det står nevnt naturgoder også en god del ganger i denne stortingsmeldingen. Så det at vi får mindre, det at vi har en naturkrise, det har en, vi også har en effekt. Litt bakgrunnen i forhold til en del av det vi skal diskutere nå kanskje, altså noe av det vi kan gjøre for å hindre klimakrisen, er jo det å ta opp karbon
på forskjellige måter. Vi slipper ut veldig mye karbon, slipper ut veldig mye klimagasser, så endrer klima på kloden. Totalt så har vi rundt utslipp beregnet i 2019 var 50,3 gigaton CO2-ekvivalenter, og da alle disse andre klimagassene da regnet om til CO2. Så det det tallet som vi forholder oss til i forhold til de andre tallene som vi kommer med litt senere her, i forhold til hvor stor reduksjon vi kan bidra med å gjøre de forskjellige tingene. Nå kom jo Klimakur 2030. Den jo blitt mye diskutert. Den kom vel for en halvt års tid siden, cirka. Eller kanskje det var enda lenger. Og der er målet, eller det den legger opp til, at vi skal redusere ikke-kvotepliktig utslipp av CO2 med 50%. Som den kurven der sånn, produksjonen, de blå søylene som ligger litt halvveis gjemt bak der. Og så disse rundingene som der, det da hvor mye hver av disse forskjellige sektorene skal bidra med denne kutten. Og disse lilla blir vel den fargen der, det veitransport, og der det ganske mye å hente. Den grønne der oppe, det vel den CO2-fangsten som nettopp ble annonsert. Som man også regner med vil ha veldig mye å si i forhold til dette målet for Klimakur 2030. Når det gjelder dette med klimakrisen versus naturkrisen, så har vi jo veldig mange møtepunkter i disse to, begge. Er avhengig av mindre utslipp. Så disse store røykskyene er både klimakrisen og biodiversitetskrisen, eller naturkrisen, avhengig av at vi får mindre utslipp. Vi kan også ha energiøkonomisering, mindre forbruk, sirkulær økonomi, og ikke minst mindre avskogning og myrdrenering. Det er en del av de møtepunktene som gjelder både klimakrisen og naturkrisen. Begge to vil begunstiges av at forbruket reduseres, forurensning reduseres, man øker sparingen på energi og gjenbruker mer. Så det en del sånne avhengigheter mellom naturkrise og klimakrise. Både ting som vi enige om, og har de samme driverne i samme retning. Og de ideelle hadde selvfølgelig også vært, også ikke minst det at det en sånn effekt av den ene på den andre. Så det at vi får en dårligere natur gir oss også mindre muligheter, eller gir oss mindre mulighet for å ta vare på, eller en god natur vil gi oss bedre opptak av CO2 og en del sånne ting, for eksempel, som gjør at vi tar også hensyn til klimakrisen når vi gjør ting for å ta vare på naturen. Og motsatt, altså klimaendringen har en veldig stor effekt på naturen, og veldig mange av de truslene, i hvert fall fremover, vil vi se en del av klimaet som stor trussel for biodiversiteten. Så i utgangspunktet så skulle man håpe og tro at høyere biodiversitet gir for eksempel større opptak av CO2. Og i veldig stor grad så finner man også det. Det en sånn høyere en skog som har høyere biodiversitet vil ta opp mer CO2. Det en del studier som viser det. Men det også en del studier som viser faktisk at det ikke nødvendigvis en sånn klar forhold mellom antall arter som i skogen, for eksempel antall trær, og hvor mye biodiversitet som tas opp. Så det ikke alltid at disse tingene henger positivt og klart sammen.
Så dermed så det også en del sånn motstridende interesser, som kanskje noen steder hvor det optimalt for klima og klimatiltak, men som ikke så optimalt for, for naturkrisen. Og en del av de sånne tingene som Ørjan også nevnte, som har fått veldig mye oppmerksomhet de siste, det jo da vindkraft selvfølgelig, som kanskje det første som, som nevnes, som tar opp veldig store arealer. Og når det gjelder naturkrisen, så habitatendringer den store trusselen. Så det en viktig faktor at disse tingene, disse faktorene som tar opp masse areal, de i utgangspunktet ikke veldig positivt for, for naturkrisen. Og så har vi det med biodrivstoff. Der skjer det vel veldig mye også. Tidligere så var det veldig mye av denne rundt palmeolje og sånne ting. Det mye av biodrivstoff som fortsatt palmeolje, som har en direkte negativ effekt på, på biodiversiteten. Her det også et eksempel fra en rapsåker nede til venstre her, som igjen tar opp veldig mye arealer, og som har veldig mye å si for, for dette med habitatendringer. Og så har vi dette med, med påskoging, og hvordan det skal gjøres. Det kan godt ha en positiv effekt med mer skog for biodiversiteten, men det veldig mye hvordan dette skal gjøres, og det ikke alltid sikkert at det en ene gir en positiv effekt for, for natur, eller for, for klima, men det ikke sikkert at det samme gir en positiv effekt for, for biodiversiteten. Og så det gjødsling av skog, som også har fått litt oppmerksomhet i det siste. Der får vi en type forurensning som vi har prøvd å gjøre veldig mye mer i det siste i forhold til biodiversiteten, som har, kan ha en veldig positiv effekt på opptak av CO2, men kan også ha en negativ effekt på, på biodiversiteten. Det gjelder det med, med vindkraft. Dette her da disse sitatene eller den teksten som står her basert på de tallene som Klimakur 2030 oppgir. Så elektrifiseringstiltak gir en klimagevinst på om lag 13,6 millioner tonn CO2-ekvivalenter. Så det en ganske stor andel selvfølgelig av det utslipp vi har, som vi husker som var på rundt 50 gigatonn. Så det å bruke vindkraft gir en veldig klar effekt i forhold til det med opptak av CO2, og tar opp mye av den delen som vi slipper ut gjennom andre ting. Det krever jo store habitatinngrep, og også har en direkte effekt på bestander av for eksempel havørn og hubro. Og så er også litt oppmerksomhet rundt dette med insekter i det siste. At veldig mange insekter kolliderer med disse vindkraftene, og du renser disse rotorene for insekter, så er det veldig, veldig mye insekter som stryker med der. De har også fått litt oppmerksomhet i det siste. Disse to kartene viser hvordan vindkraften er fordelt per i dag. Og det kartet til høyre viser også hvordan potensielt kan bli i fremtiden. Det alt tatt med, alt som omsøkt, så det kanskje litt ekstremt. Det vil nok ikke, definitivt ikke bli sånn. Men det kan bli flere vindkraftverk fremover, og veldig mange av disse vindkraftverkene da selvfølgelig diskutert i veldig stor grad. Når det gjelder biodrivstoff, så sier Klimakur at hvis vi kan erstatte mye av det fossile drivstoffet i dag med biodrivstoff, så kan vi spare 7,2 millioner tonn CO2, som også veldig mye. Og her det også ting på gang i forhold til at man interessert i å få en litt annen type biodrivstoff. Gjenbruk av avfall, slakteavfall og en del sånne ting, som ikke blir brukt til noe annet uansett. Men foreløpig så en god del av biodrivstoffet for eksempel raps, som tar opp store områder rundt omkring i Europa og Norge. Ikke så mye i Norge, men en del i Norge også. Og ikke minst palmeolje, som definitivt har blitt redusert veldig mye de siste årene. Dette her går i dag selvfølgelig på denne arealkonflikten
Altså hvis du har mye vannkraft eller vindkraft og mye biodrivstoff, så vil mye flere arealer, mye mer areal brukes. Og de kartene som oppe til høyre sånn, viser da utvikling av det såkalt villmark i Norge, som kraftig redusert i løpet av de siste 100 årene. Og så skal man da selvfølgelig ha i mente at Norge et av de områdene som kanskje har mest villmark i Europa. Så når vi ser hvordan det står til i Norge, så kan vi se hvordan, kan vi tenke oss hvordan det står til i resten av Europa. Så, så husk på at habitatendringer viktig for biodiversiteten. Når det gjelder skog, så det per i dag så avskoges det omtrent like mye som det påskoges. Så der går omtrent CO2-regnskapet i null. Det som kanskje litt skummelt der, at veldig mye av den avskoging som skjer, den skjer ved at det går til infrastruktur. Nye hus, nye byer, holdt jeg på å si, veier, alle sånne ting som ikke går tilbake, som ikke kan plantes inn på nytt. Og veldig mye av den tilplantingen som skjer i dag, den plantes på arealer som ikke i bruk, men som kommer til å være oppbrukt om kort tid. Så der det, per i dag så det et nullutslippsspill på en måte, men det kan bli et problem i fremtiden. Og der det også en sånn kompliserende faktor rundt det med at vi ser den biomassen vi ser noe helt annet enn den biomassen som i skogen. For vi må også huske på det som skjer under skogen. Og det også relatert til den gjødslingen av skog, som ble veldig mye fokusert på for ikke så lenge siden. Bollestad reiste ut og hjalp til å gjødsle skogen. Her da, skal vi se om vi ser ikke helt hva det står, men jeg tror det står omtrent en halv gigaton. Gigaton CO2 som kan spares eller som kan tas opp gjennom gjødsling av skog. Og dette vil også ha en effekt da på artskomposisjonen og endre artskomposisjonen, spesielt type moser og sånne ting, som vil være taperne, vil bli påvirket, klart påvirket av skoggjørslingen. Det var vel egentlig det jeg hadde å si. Jeg skal bare helt til slutt ta en litt sånn, for de som enda ikke har forstått alvoret med dette med klimaendringer og økosystemtjenester, så det var gjort en modellering i forhold til denne minkningen av produktivitet ved økende klima, så hadde de gjort en modell og fant ut at ølprisene vil doble seg hvis vi får de klima som vi forventer oss om 80 år. Og enda så ikke naturkrisen satt inn i dette her sånn. Så da, med det så sier jeg bare takk for oppmerksomheten. Tusen takk, Jon Arvid. Da tar jeg en tur bort her, da. Du kan sitte deg ned borte på plassen din der. Og så skal jeg be de andre paneldeltagerne, du kan få slippe å kommentere din egen presentasjon, Jon Arvid, men Synnøve, jeg begynner med deg. Har du noen sånne umiddelbare kommentarer til det som Jon Arvid har presentert her? Ja, jeg tenker at det aller viktigste at vi må ha et helskapelig perspektiv. Da. Man må legge til summen av all kunnskapen vi har. Det det som må ligge til grunn for løsningene vi velger for fremtiden. Da. Så vi i Naturforbundet veldig opptatt av at vi kan ikke velge den ene krisen over den andre. Vi må på en måte finne løsninger som ivaretar både klima- og naturkrisen. Og for å ta en litt sånn metafor som alle kan relatere til, da, så er det litt sånn med helse vår, da, med kroppen vår, så skjønner alle at hvis du har to livstruende sykdommer, så må du løse begge. Du kan liksom ikke si at nei, jeg orker ikke forholde meg til begge, jeg velger denne ene, og så får det liksom gå som det vil med den andre. Vi er nødt til å ha et helhetlig perspektiv, og det er jo nettopp mangelen på det som gjør at vi har havnet i disse krisene. Altså, en har ikke tenkt langt nok da. Så da tenker jeg liksom, for oss er det viktigste da, og i forhold til energi, som jo et av de store spørsmålene og stor kjelle til konflikt dessverre, så må vi ikke bare passivt legge til grunn at vi skal fortsette å ha et så enormt energiforbruk som vi har. For det er ofte da de talene i forhold til hva trenger vi av ny fornybar energi, så legger vi bare passivt til grunn at vi skal fortsette å ha et høyt energiforbruk, og vi skal fortsette å øke det energiforbruket.
Så der mener vi I Naturforbundet at det ikke godt nok. Og da vil vi ikke komme, vi klarer ikke å løse hverken klima eller naturkrisen, hvis ikke vi konfronterer forbruksspørsmålet. Mm. Lars Henrik, hva, du vil kanskje kommentere det som ble sagt her med en gang, men hvis du kan si noe litt mer overordnet I forhold til det som Jon Arvid presenterte. Ja. Nei, jeg synes det var en fantastisk informativ prestasjon på kort tid. Og en veldig alvorlig som påminning om hva krise I flertall vi står overfor. Jeg jobber jo mest med klimaendringene, og det klart at klimakrisen, den, håper jeg, klimaligningen, den har to variabler. Det ene jo på en måte utslippene våre, men den andre variabelen som av og til blir glemt, det jo på en måte naturens evne til selv å fange opp og absorbere CO2. Og det på en måte viktig å ha I mente at man må jobbe langs begge de sporene skal du løse klimakrisen. Og så jeg litt så bekymret når jeg på en måte ser rundt meg og hører liksom på den debatten vi har I dag, fordi at det en veldig polarisering. Og skal vi på en måte begrense oppvarmingen til godt under 2 grader, som det heter I Parisavtalen, på sikt ned mot 1,5 grad, så det ikke på en måte nok å flikke på systemene. Altså det på en måte helt nye samfunnssystem vi skal bygge opp. Og da kan jeg trekke frem 3 ting. Det ene jo på en måte energisystemet som skal endres. Sant? Vi skal vekk fra all fossil energi. Og der tror jeg også veldig mange undervurderer egentlig hvor stor jobb det egentlig Og hovedingrediensen I denne operasjonen, det jo fornybar energi. Så det på en måte, fornybar energi lik klimakutt. Og det trenger vi langt mer av. Det andre jo å endre matsystemet vårt. Det andre store på en måte, systemene som endres. Måten vi produserer maten, og da tenker jeg på en måte fra jord til bord, som man ofte sier det, hele det systemet, det må endres. I en tid der vi skal produsere og brød for fler, men samtidig skal du gjøre det på en mer ressurseffektiv måte, som ikke ødelegger klimaet. Og så tror jeg den tredje på en måte, nøkkelløsningen, det egentlig dette med å gå fra en linær til en sirkulær økonomi. Og det jo, dette blir fort sånn buzzwords som vi hører mye av, men det handler jo egentlig om at vi må bruke ressursene våre smartere. Enten det I en elbil, eller det I en vindturbin, eller det I hva som helst, det I bæreposene på butikken, så må vi på en måte prøve å unngå at det blir som bruk og kast, men å begrense på en måte bruken av råstoff og ressurser, og så prøve på en måte å lage sirkulære modeller hvor ting blir gjenbrukt og brukt opp igjen og går inn igjen I produksjon og ikke blir kastet. Og jeg tror, for helt ærlig, så tror jeg ikke vi kanskje har tatt inn over oss hva type revolusjoner vi skal gjennomgå I løpet av noen få tiår. Men da tror jeg at sånne samtaler som dette I hvert fall mer konstruktivt enn en del av de debattene som jeg ofte I. Hvor jeg føler at du for, ja, fordyper energi, da, så blir på en måte det sånn tvil om hvorvidt på en måte, det med på en måte, å bekjempe klimakrisen. Så jeg ser frem til debatten I dag og håper at det kan være et steg videre da, og ta debatten videre. Vigdis, har du noen innledende ord I forhold til det som Jon Arvid snakket om? Ja, en veldig flott og omfangs, eller sånn innholdsrik introduksjon, og så jeg også veldig, veldig enig i de perspektivene som trekkes opp av mine medpanelister her. Altså sånn, det vi kan ikke velge hvilken krise vi skal forholde oss til, vi må forholde oss til hele virkeligheten. Og den andre at, når vi skal forholde oss til hele virkeligheten, så vi nødt til å skjønne at det omfattende endringer I systemet og I samfunnet vårt som må skje. Og så det jo litt fortvilende å tenke på at hvis vi hadde tatt tak I de her endringene, hvis vi hadde tatt tak I de her problemene når jeg var barn, så hadde det vært enkelt. Det hadde vært relativt små grep, noen få prosent endring I utslippene per år, og så hadde liksom ting, hadde tatt det helt flatt og enkelt. Nå ikke sånn, vi står overfor en kjempealvorlig situasjon hvor vi må gjøre veldig omfattende endringer. Den tingen jeg har lyst til å legge til I tillegg til det de andre sier, at når vi står I den situasjonen, så det fort gjort å få det
travelt, eller vi har det veldig travelt. Men det også veldig viktig å huske at vi har ikke råd til å gjøre de feile valgene. Og det betyr at alle de tingene vi gjør må være kunnskapsbaserte. Det betyr at vi må tenke oss veldig nøye om i forhold til hvilke grep vi gjør, når vi gjør dem, hvor vi gjør dem, hvordan vi gjør dem. Det her er vanskelig, fordi at på den ene siden så er det liksom sånn du har lyst til å gjøre ting raskt. Du vil få energien, den grønne energien opp. Du vil få endringene til å skje veldig raskt. Men problemet blir da at hvis vi begynner å gjøre feile valg, så kan vi fort låse oss inn i feil retninger. Den ene liksom sånn variabelen som står bak alt, og det ene problemet som står bak alt det her, det er arealbruk. Det som truer naturen og det som truer naturgodene globalt sett, hvis du ser på de store internasjonale rapportene fra Naturpanelet og Klimapanelet, så er de helt enige om det at ufornuftig arealbruk, altså forbruk av arealer egentlig da. Vi er en slags sånn kolonial tankegang om arealer, hvor vi tror at alltid er nytt areal å hente der ute, ikke sant? Så forbruket av arealer er problemet. Det er det som truer arter i verden. Interessant nok så er også det som truer arter i Norge. 9 av 10 arter og 9 av 10 naturtyper som trues i Norge, trues av arealbruk. Så dermed så må vi bruke arealene våre smartere. Samtidig, som både Jon Arvid og Lars-Henrik påpekt, så trenger vi areal. For eksempel til fornybar energi. Og det vi må tenke på da er flerbruk av arealer. Altså vi kan ikke tenke at det er nytt areal hele tiden som skal brukes til ting. Den uberørte eller den inngrepsfrie naturen i Norge har minket fra 50% rundt år 1900 til under 10% eller 10-11% i dag. Vi kan ikke ta mer og mer av den og tro at det skal være det som løser problemene for oss. Vi må finne bedre måter å bruke de arealene vi allerede bruker på. Jeg kunne godt tenke meg å stille, jeg skal prøve å ikke være provoserende, men i Norge så har vi ganske store arealer av, hva skal jeg si, natur som ser i hvert fall ut til å være ganske intakt. Hvis jeg ser litt rundt meg, så ser jeg opp på Fløyen, og der ser det jo ganske fint ut. Jeg kan se Ulriken, Løvstokken, fine fjell her i Bergen. Kunne ikke vi brukt de til å lage vindmølleparker der? Der er vel stort sett naturen allerede ganske ødelagt. I stedet for å ligge vindmølleparkene ut i de områdene som er ganske relativt intakte fra før. Synnøve, blir du provosert? Jeg blir ikke så veldig provosert. Men jeg skjønner jo spørsmålet, og det er jo en vanlig oppfatning, at vi har veldig mye natur, veldig mye urørt natur i Norge. Men sånn som både Vigdis og Jon Arvid nevner, så er det faktisk litt en myte at vi har det. Altså vi har hatt en nedgang på landsbasis på 80% i villmarkspreget natur siden år 1900, og 90% i Sør-Norge. Som har faktisk ikke så mye inngrepsfri natur igjen, og så er det akkurat sånn som Vigdis sier at det er inngrepene, sant? Arealinngrep, som er den aller desidert soleklart største trusselen. Og det er jo da at vi i hvert enkelt prosjekt, at ja, men disse inngrepene må vi tåle, liksom. Konsekvensene er ikke så store av nettopp dette inngrepet. Og så tenker en sånn i absolutt alle inngrepene, sant? Og så vet du, summen av dette er grunnen til å komme inn i denne naturkrisen, da. Og så er det også, så vi må liksom begynne å anerkjenne at natur er faktisk en knapp ressurs. Så vi er fortsatt litt i det tankesettet at vi tror at det er bare å forsyne seg, og at naturen på en måte bare er der for at vi skal forsyne oss. Så vi i Naturforbundet er jo også opptatt av at naturen har en egenverdi utover hva den betyr for oss mennesker, men så er det jo også at og da å la naturen være i fred er kjempeviktig også for klima. Og der er det jo eksperter som har sagt at vi er nødt til å faktisk verne opp til halvparten av den inngrepsfrie naturen vi har igjen på landsbasis, som er allerede passert da. Så vi må ikke restaurere natur, og da sier jo FN at neste 10 år blir 10 året for å restaurere, altså reparere de skadene vi har gjort på naturen. Og så må vi liksom, da er jeg også opptatt av at vi må ikke kun se på én type energi, altså vindkraft er én type. Men det er mange andre ting vi kan gjøre også, men vi er nødt til å se på alle disse løsningene i sammenheng, sånn at vi ikke bare blir sånn veldig sånn silotenkende da. Vi må finne på en måte en pakke som fyller alle kravene vi trenger til å fylle for å løse disse utfordringene. Lars-Henrik, vindmøller på Løvstakken? Jeg tror i alle fall ikke vi skal tro at vi kan slippe unna vekst innenfor vindkraft i Norge, og det mener jeg heller ikke ønskelig. Og grunnen til det er jo rett og slett at
alle vi som sitter her sikkert enige om at vi ønsker å få elektriske fly, vi ønsker å få elektriske biler, busser, og ferger, og hurtigbåter og hva det måtte være. Og det betyr også at da må du også produsere mer strøm, altså da trenger vi fornybar energi. Og så kanskje skal vi ha hydrogen, som gjør også at vi trenger enda mer fornybar energi. Og vindkraft i dag en billig måte å produsere den fornybare energien på. Og så må det gjøres på en god måte, og det noen eksempel på dårlige prosjekt som aldri burde blitt godkjent. Men jeg tror ikke vi kan si nei til all vindkraft. Og da tror jeg at nå blir det satt litt på spissen og si at ok, opp på Rundemannen her i Bergen, sant, hvor det likevel går en sånn der, en vei, så kunne du sagt at ja, kanskje vi kunne satt en liten park der. Nå er det ikke nødvendigvis for det da, men jeg tror i hvert fall at vi må diskutere da, ok, hvis vi er enige om at vi trenger mer fornybar energi, hvor er det da håper jeg, akseptabelt? Og da tenker jeg at det vi bør prøve å unngå er jo på en måte å ødelegge i omfruelige områder. Og da tenker jeg at det er bedre for eksempel å ta, ok, i vår region så har vi en park nærmest Bergen. Det er bedre å doble den enn å gjøre løs på et nytt område. Men der føler jeg at de som imot vindkraft, de er på en måte like imot alt. Og da kommer vi liksom ikke noen vei. Før jeg slipper til deg, Vigdis, så Synnøve, du ivrig på en replikk. Ja, jeg ville bare, i forhold til akkurat det eksempelet du nevner på Midtfjellet, så er det jo snakk om en utvidelse, og det er jo snakk om å ta et helt nytt område som intakt i dag. Så det er, altså det er en del utfordringer i forhold til vindkraft, og at vi ser konsekvent at de områdene som blir peket ut er nettopp inngrepsfrie naturområder. Så det er jo ikke det at vi i Naturforbundet er ikke imot vindkraft som teknologi, men vi er imot måten det har vært gjort på i dag. Og nå er turbinene oppe i 250 meters høyde. Så hvis du skulle bygge på Rundemannen, da har du ikke et sjanse til å komme opp med de turbinene med de vegene som er der i dag. Du må ta et mye omfattende veganlegg og nye inngrep for å få det til. Så vi er litt opptatt av at vi er nødt til å gjøre dette på en smartere måte. Og Naturforbundet har laget en rapport som viser at hvis vi satser på storstilt energieffektivisering, det kaller vi for det største kraftverket i Norge, da klarer vi oss uten storstilt ny utbygging av vindkraft. Og den nye produksjonen vi trenger, er vi nødt til å gjøre på en smartere måte enn vi i dag ser med vindkraftutbyggingen. Vigdis. Ja, og det her illustrerer jo akkurat det jeg snakket om i sted med flerbruk av arealer, ikke sant? For sånn som vindkraftkonsesjonsprosessene har vært nå, eller sånn som de var i det har vært i rundene som har vært, så var det at man laget sånn kart over hvor ble det mest i Norge. Og så fant man ut, ok, og så ser vi på de områdene hvor det ble det mest, og så ser vi, er det noen helt umistelige verdier også her? Og hvis det ikke var det, så var det greit å bygge ut. Og så var det jo konsesjon, de kartleggingsprosessene og de verdiene har jo også vært stilt spørsmålstegn med det, kan vi ta med en annen korsvei. Men det man burde ha gjort i stedet, man burde ha sagt, hvor i Norge finnes det allerede infrastruktur som gjør at det å sette opp vindmøller ville vært en veldig relativt liten tilleggsbelastning? Og så burde man spurt, ble det nok her? Ikke sant? Man bare snur problemstillingene på hodet, da hadde det vært mye enklere. Og så er jeg også veldig enig med Synnøve at vi må altså energi, altså den energien som ikke er brukt og de ressursene som ikke er brukt, det er jo de aller mest miljø- og naturvennlige, så det er jo veldig viktig at vi tenker også på de. Og så vil jeg også si at veldig mange av oss som sånn landkrabber da, så tenker vi liksom at ok, havvind, det er nok løsningen. Skyv det ut i havet, så er det greit. Men du har det samme problemstillingene der, så det er utrolig viktig, altså det er veldig viktig med havvind og bra med havvind, men det er utrolig viktig at når de prosjektene skal begynne å utvikles nå, så må man tenke på arealene. Altså det finnes, det var en sånn ubåtkaptein som snakket om at man ser ikke den grense under vann, og man ser ikke den natur under vann. Vi må huske på at det også er natur, og det også er arealer, og det også er fugletrekk over vann, så vi må være like forsiktige der som vi burde ha vært på land. Men, unnskyld at jeg avbryter akkurat her nå, men vi snakker om kriser. Og så hører jeg på det dere sier, at det er på en måte en veldig sånn balansert fram. Altså har du en krise, så må du virkelig spa på med tiltak for å komme deg ut av krisen. Klimakrisen er formidabel. Vi er i den. Og hvis vi ikke gjør noe veldig raskt, vi har ikke nødvendigvis så veldig god tid, så kommer vi til et tippepunkt som er helt irreversibelt. Så,
så jeg litt sånn opptatt av at ja, vi kan gå fram på en veldig balansert måte her, men trenger vi egentlig ikke noen form for storstilte tiltak som virkelig bidrar om måneder? Og husk på det at Norge er en liten del av i den store globale sammenhengen, men vi skal ta vår del av ansvaret. Så må vi ikke la klimakrisen trumfe de andre krisene. Replikk til mitt spørsmål. Eller svar, eller ja. Jo, men altså, det er akkurat det spørsmålet da, som blir helt feil utgangspunkt. Og vi risikerer at vi rett og slett skyter oss selv i foten hvis vi har en sånn tilnærming. For eksempel hvis vi ødelegger naturen sine karbonlager for på en måte å redde klimaet da, så vil vi jo ikke se at klimautslippene vil ikke gå ned. Fordi da ødelegger du, da tilfører du mer CO2 fra den naturen du har ødelagt, pluss at du da ødelegger naturens evne til å ta opp CO2. Ikke sant? Så vi er nødt til å, vi må ikke lure oss selv, vi er nødt til å ha liksom, de tiltakene som faktisk fungerer. Så vi kan ikke velge tiltak som der kun har sett på ett parameter. Da er liksom utdatert tankegang. Da. Så vi er nødt til å ha en sånn helhetlig tilnærming. Og da... Ja, hastverk kan være lastverk hvis ikke en gjør ting skikkelig. Og det som Vigdi sier, man har ikke råd til å gjøre flere feil. Vi er nødt til å velge de løsningene som vi vet vil være det beste for både natur og klima. Da. Definitivt. Altså, og det er derfor jeg er ganske kategorisk på at vi trenger mer vindkraft i Norge. Og jeg er ganske sikker på at selv om vi skal på en måte ivareta og bygge opp og ikke bygge ned natur, så jeg er ganske sikker på at det finnes områder i Norge hvor du fortsatt kan bygge vindkraft. Men så tror jeg også at hvis du zoomer litt ut da, og ser på en måte ut ved Norges grense, så ser vi også at vindkraft er på en måte den teknologien som det skal bygges mest av ved siden av sol, globalt. Og det en ting Norge kunne tatt liksom som ambisjon, det var at vi klarte å ta denne industrien her og gjøre den enda smartere. Altså hvis vi hadde sagt at okay, vi skal bygge ut vindkraft, men det skal være på en helt annen måte, på en langt mer ressurseffektiv måte og naturskånsom måte. På samme måte som vi i dag håper å si, nesten eksporterer forvaltning av havområdet, verden ser til oss, hvordan er det vi forvalter havområdene våre, på samme måte kan vi på en måte få et godt system for vindkraftindustrien, og så kan vi være med og eksportere på en, måte, en sånn type naturforvaltning av måten vi bygger ut vind på i Norge. Men jeg tror vi, og jeg er helt enig med den tilnærmingen som har sagt at okay, vi må se, vi kan godt snu på spørsmålet, sant? Og så si at okay, hvor skal vi ikke ha natur, og så kan det godt være at det er de nest beste sånn vindressurs, eller områdene ut fra sånn vindressursområdet som vi bygger ut, og ikke de aller beste, det kan godt være. Men vi må også bygge ut mer fornybar energi, og så er det ikke bare produksjon det handler om, men i denne regionen her, så kommer vi snart til å få en stor diskusjon igjen om distribusjon. Og det er jo liksom, hvordan skal du frakte på en måte, den fornybare strømmen til de områdene hvor forbruket er størst, ja. Når det er avstanden mellom der produksjonen skjer og der forbruket skjer. Og da er svaret mitt akkurat det samme. Ja, vi må også frakte strømmen. Og det betyr jo da i verste fall nye store kabler som skal flytte vannkraft og vindkraft til ute i kysten der forbruksveksten er størst i dag. Har du en replikk? En kjapp replikk til akkurat det med distribusjon. Da. Det er jo også et spørsmål som vi bør stille oss om det skal være sånn at en bare kan bygge en fabrikk hvor som helst og kreve at kraften kommer dit, eller om vi skal bygge heller en fabrikk i et område der det allerede er et kraftoverskudd. Ligdis. Ja, tilbake til spørsmålet ditt. Altså, er vi nå i en så alvorlig situasjon at vi må offre naturen for klimaet? Jeg tror det er et sånt lurespørsmål. Jeg tror det er et sånt lure oss selv spørsmål. Fordi at det er et spørsmål som skyver ansvaret bort fra oss og over på noe annet. Altså, det vi skal offre er ikke vår egen velferd eller velstand, men det er naturen. Og jeg tror det vi må innse er at de store samfunnsendringene som vi snakker om, de kommer til å gå ut over hva vi har mulighet til å gjøre som enkeltpersoner, hva slags mye ting vi kommer til å ha mulighet til å holde på med, hvor ofte vi kommer til å ha mulighet til å fly hit og dit, hvor mye ressurser vi kommer til å ha mulighet til å bruke. Vi må over på den sirkulære økonomien som Lars-Henrik snakket om i begynnelsen. Og det er de tingene vi må satse på. Og da er liksom det å
bygge oss ut av klimakrisen på en miljøvennlig måte, eller unnskyld, bygge oss ut av klimakrisen ved å offre naturen, det bare ikke veien å gå, så det blir et feilskjær. Og det viser faktisk også de her store internasjonale rapportene, for eksempel fra klimapanelet og naturpanelet. Den store rapporten fra klimapanelet på arealforringelse og restaurering som kom i 2018, den viste jo nettopp det at det var ingen måte man kan nå, det var 1,5-gradersmålet rapporten også, det var ingen måte du kan nå 1,5-graders eller 2-gradersmålet på, hvis du ikke har naturen med på lag. Altså du må ha naturen med på lag. Men samtidig så viste også de rapportene der at det var, de satt opp en sånn oversikt over hvilke typer tiltak du kunne gjøre, hvor du fikk vinn-vinn sammenheng, eller hvor du fikk vinn-vinn-situasjoner, og hvilke typer, eller når, hvilke situasjoner du kunne få vinn-vinn, og hvilke situasjoner du kunne få konkurranse mellom klima og miljø. Og vinn-vinn skjer i sånn i 9 av 10 tilfeller. Altså de aller fleste tingene vi gjør, så det muligheter for vinn-vinn. Så vi må heller prøve å finne de vinn-vinn-løsningene, i stedet for å sette opp den kunstige konflikten som du setter opp. Kan jeg bare få lov til å komme med en liten opplysning til publikum? Dere må være flinke og bruke chatten på YouTube til å stille spørsmål. Så skal vi gjøre alt vi kan for å svare på de etter hvert. Og så har jeg lyst til å bringe inn et, for så vidt et tema dere har vært inne på. Dere er uenige med meg, og det kjempefint. Det veldig bra. Men det dere sier det at det trengs en altomspennende endring i hvordan vi mennesker forbruker ressurser, altså hvor mye ressurser vi forbruker. Det trengs en stor politisk endring, vil jeg også da påstå. Og det trengs en endring i vår generelle adferd. En veldig gjennomgripende endring her hos oss, hvis vi nå forholder oss til våre norske forhold. Er det realistisk? Altså, kommer det til å skje fort nok i forhold til de behovene vi trenger på hastighet? Synnøve? Altså, jeg tenker at det som er veldig viktig å huske på, er at vi er nødt til å ha med, altså, vi er nødt til å ha med folk på omstillingen. Og det som jeg tenker er da ikke en lurevegg å gå, er på en måte og at folk opplever at de blir overkjørt, for da kan jo få en sånn tilbakevirke, eller ja, da kan på en måte komme tilbake og slå oss i trynet, kan du si. Da, hvis ikke folk opplever at de blir hørt og blir tatt på alvor, så det veldig viktig. Men det jo som du sier, vi har det travelt, men så det også sånn at de fleste jo enige at vi er nødt til å gjøre noe, og at det haster. Og jeg tror også, alle politikere sier jo nesten at vi jobber med dette, og de forplikter seg jo til internasjonale klimamål og naturmål. Og vi kan ikke ha det sånn at det er opp til hver velger å gå inn og sjekke, ja, men gjør de det når det kommer til stykket? Altså, politikerne er nødt til å ta dette ansvaret og faktisk gjøre det som er nødvendig. Da. Og da tror jeg at de aller fleste velgere er enige i at politikerne er nødt til å gjøre det så trengs da, for å løse den natur- og klimakrisen. Da tror jeg. Vigdis? Så det har jo vært en stor, altså det er vanskelig å spå, særlig om fremtiden. Det har jo vært en voldsom mentalitetsendring i løpet av de siste ganske få årene. Et eksempel på det, synes jeg, et eksempel som jeg ofte drar frem, er World Economic Forum. Altså dem som sitter i Davos i januar i hvert år, de flyr inn i privatflyene sine, så sitter de der og snakker om verdensøkonomien. Og hvert år så drar de frem hva er de største truslene mot verdensøkonomien. I 2011 så fikk jeg helt hakeslepp, fordi at da dro de frem nettopp klimakrisen som en trussel mot verdensøkonomien. Det var første gang de hadde hatt med noe som helst som hadde med miljø å gjøre. Før det så var det liksom sånn markedsproblemer og Kina og teknologi, og det var liksom de typen ting. Men i 2011 så var det plutselig klima kom opp som en av de 5 viktigste truslene mot verdensøkonomien. Og så tenkte jeg, ja, det var jo fantastisk tidlig, men det er sikkert bare et bluff. Og ganske riktig, i 2012 og 2013 så var det mye mindre av det. Men så økte det på igjen, og i 2019 så kom var det for første gang grønn yatzy på de 5 alvorligste truslene mot verdensøkonomien. Alle de handlet om miljø og klima. Og biodiversitetskrisen hadde kommet inn. Og hvorfor har den kommet inn? Jo, den har kommet inn fordi at i fjor så kom den der første store rapporten fra naturpanelet som sa det med at 1 million arter står i fare for å dø ut.
Og en ting liksom at World Economic Forum har blitt oppmerksom på det, men andre at de har også rett. Fordi at klimarisiko koster per i dag 10% av verdensøkonomien hvert eneste år. Så det dritdyrt. Men naturkrisen koster også veldig masse, men den litt vanskeligere å sette tall på, men allikevel så ser vi de her store kostnadene. Og når man spør folk, folk legger jo merke til det her, og man spør folk liksom om de er villige til å offre ting for, om de er villige til å offre noe for naturen og noe for klimaet, så sier 7 av 10 på verdensbasis sier jo ja, de er villige til å offre ting. Og så synes jeg også at den her koronakrisen er en sånn god illustrasjon på hva folk egentlig er villige til å gjøre. Altså sånn at vi har vært villige til å gjøre utrolig masse, og særlig da i demokratia naturligvis, men villige til å gjøre utrolig masse for fellesskapet når vi vet at vi må. Og folk vet også at klimakrisen og naturkrisen er et mye større problem for menneskeheten på stor skala enn hva koronaen er. Jeg tror i hvert fall ikke svaret er null vekst. Altså det på en måte å liksom angripe på en måte vekstfilosofien i verden om at det er vi skal angripe. Og der er jo egentlig korona et godt bevis på det. Store deler av i 2020 sånn, så har jo en del av økonomien vår liksom blitt trappet veldig mye ned, mens utslippene går jo ikke tilsvarende ned. Og det betyr bare at klimakrisen er mer kompleks enn som så. Altså det er flere deler av samfunnet man angriper. Men igjen da, så handler det om å gjøre ting smartere, og på en måte bryte litt den der forholdet mellom bruken vår av natur og råstoff og økonomisk vekst. Altså veksten må på en måte skje på naturens premisser, så du må på en måte ramme inn veksten på en annen måte. Kall gjerne grønn vekst. Og der tror jeg vi har lang vei å gå. Og da kan du for eksempel ta det med arealer som vi snakket om i sted. Så er spørsmålet, sant? Det viktige er jo liksom summen av hva natur som blir bygget ned. Ikke liksom hva de ulike prosjektene som bygger ned heter. Og da blir ofte sånn vindkraft ofte det som blir satt opp mot natur. Men jeg ville heller sagt at jeg ville heller før stoppe på en måte hyttefeltutbygging, nye kjøpesentre, før jeg sa nei til vindkraft. Og der tror jeg at vi kan også gjøre noe med politikken, sant? Hvorfor er det sånn at skal du bygge, så slipper du på en måte avgifter, bygger du nytt, da slipper du dokumentavgift. Kjøper du brukt, så må du gjerne betale en dokumentavgift. Så hele økonomien vår, hele politikken er på en måte, vi har ikke tilpasset den ønsket om å faktisk gjenbruke ting, og ikke hele tiden kjøpe nytt, og forbruke unødvendig mye av ressursene. Synnøve. Og så tror jeg vi skal være litt forsiktige med dette med grønn vekst, for da slår jo internasjonale rapporter fast at da, liksom, å fortsette med materiell vekst, det er ikke mulig hvis vi skal klare å stoppe natur- og klimakrisen. Så vi må på en måte anerkjenne realitetene, da, at vi lever på en planet med et begrenset antall ressurser. Da er det sier seg selv at da kan ikke vi fortsette å øke forbruket av de materielle ressursene. Selv om det er i en sirkulær økonomi, så vil jo vekst og forutsette at mer og mer skal inn i den sirkelen. Sånn at vi er nødt på en måte også, vi er nødt til å frakoble oss at vi skal ha materiell vekst, at det er et mål i seg selv. Og det er liksom akkurat det der med, og det er det som kanskje gjør det vanskelig. Vi er nødt til å se på det i øynene, da, at det er store endringer som skal til. Det er liksom ikke nok at vi bare bytter fra fossilbil til elbil, og så skal alle ha 2 biler, 3 biler, og så videre. Sant? Det går ikke opp da. Sånn at vi er nødt til å se litt på hva andre verdier er det vi som samfunn skal trakte etter, heller enn å bare ha flere og flere ting hele tiden. Da. Mm. Var det en replikk, så ja, altså, slipper du til med det. Akkurat det er jo, på en måte, hvis du ser på Norge isolert, da, så er det lett å på en måte være enig. Da. Men ser du rundt om i verden, så er det fortsatt veldig mye fattige som sier at vi vil også opp og bli en del av middelklassen. Og jeg tenker sånn, for verden så må vi absolutt håpe på at vi klarer liksom å holde opp en høy økonomisk vekst. Men så tror jeg at den veksten, den må endres. Men jeg tror ikke du får aksept for i Afrika og en del asiatiske land å si at nå folkens, nå er det nok. Replikk? Det mener jeg på ingen måte heller. Altså det snakker om en omfordeling av ressurser. Selvsagt skal de som lever i fattigdom komme opp og ut av fattigdom. Men det forutsetter at land som Norge går ned i forbruk. Altså, hvis alle skulle hatt vårt forbruk, så måtte vi hatt 3,6 jordkloder.
Foreløpig har vi bare én, så vi må på en måte forholde oss til den virkeligheten. Vi kommer nok bare til å ha denne ene. Det har kommet et spørsmål, ikke fra salen, men fra YouTube. Og da må jeg, og da, nå jeg spent på hvem som vil svare på dette spørsmålet. Har ikke Norge et ansvar for å produsere og eksportere grønn energi? Det ikke nok å bare kjøre enøk og tenke kun på norsk konsum, spør innsenderen her. Har ikke vi et ansvar som den oljeproduserende nasjonen vi har vært og kraftig bidragsyter til klimaendringene? Burde ikke vi nå virkelig ta oss selv i nakken og eksportere store mengder med såkalt grønn energi, slik at vi får redusert det fossile energiforbruket sør i Europa? Lars-Henrik. Ja. Er det sånn ja- og nei-spørsmål? Nei, men poenget, ja, helt klart. Og det et paradoks at når det har vært siden 70-tallet, sant, og vi bygde opp en fossil industri, så har på en måte hele Norge stå sammen om at dette skal vi eksportere til verden. Det har ikke vært sånn at vi skal produsere den oljen vi selv forbruker, og så skal vi ikke eksportere det. Men når det kommer til på en måte grønn fornybar energi, som vi har store forutsetninger for å kunne bli kvitt, eller kunne eksportere i større grad enn veldig mange andre land, så tenker jeg at da må vi virkelig stille opp for andre land. Og i klimakrisen så handler det faktisk veldig mye om, klarer du å stenge ned dette kullkraftverket i dag eller om 10 år? Og det er jo egentlig det handler om. Det handler om at vi må fase ut av fossil energien raskest mulig, og da for å gjøre det på en billig måte, så er det å samarbeide om strøm, utveksling mellom land, det er viktig. Og så vil jo det også være sånn at vi kommer til å få billig overskuddskraft fra andre land, samtidig som vi eksporterer det. Så den kabel går jo begge veier, så det er på en måte, det er vinn-vinn, både for de som er på den motsatte siden av kabel og i Norge. Synnøve. Altså, kraftutveksling er jo noe vi driver med, og det er fornuftig, det er smart, og Naturforbundet er ikke imot at vi skal gjøre det og eventuelt også øke det, men problemet er at det må ikke være sånn at vi skal offre naturen for å gjøre det, så da mener vi ikke er bærekraftig da. Vi kan gjerne eksportere mer hvis vi finner smartere måter å produsere på, eller hvis vi gjør det på en smartere måte. Men det som også er veldig viktig å huske på er at fornybar energi er en helt annen type energi enn fossilt. Fossilt er mye mer konsentrert og lettere å transportere. Med eksport av fornybar energi så har du også effekttap, så du taper energi bare ved å sende energien, og jo lenger du sender den, jo mer taper du. Så sånn, i et bærekraftsperspektiv da, så er det beste er jo for det første å bruke minst mulig energi, og bruke den smartest mulig, og mest mulig kortreist. Så Norge kan jo også bidra på andre måter enn eksport, altså med kunnskap og med å hjelpe for eksempel land som ikke har noe omtrent fornybare produksjon med å få opp sine egne fornybare energikjeller, i stedet for at vi skal, ja, eller ikke i stedet for, men i tillegg til, sant? At vi, men det må jo liksom ikke være sånn at så det med å ha villmark og ha artsmangfold og ta vare på naturen er jo også et internasjonalt perspektiv. Det er fint at du sier, for det gir meg en mulighet til å bringe vår diskusjon her nå inn i et litt større perspektiv. Vi har snakket om vindmøller på Løvstakken. Panelet var sånn passelig entusiastisk i forhold til det. Har vi egentlig, hvis vi hadde nær sagt hånden på hjertet, har vi egentlig en klimakrise her i Norge? Har vi en naturkrise her i Norge? Dels i forhold til de faktiske effektene som vi ser i dag, og de potensielle effektene i fremtiden, sammenlignet med natur- og klimakrisen andre steder i verden. Er det noen som tør å kommentere det? Altså, vår debatt er veldig sterkt preget av disse to krisene. Men i et norsk perspektiv er det egentlig en krise. Vigdis. Kan du begynne å snakke om naturkrisen da? Altså, vi liker jo, og en politiker, hvis navnet ikke skal nevnes, hadde jo flytt over Norge og sett opp til flere, masse natur. Så han var jo ikke bekymret i det hele tatt for norsk natur. Men hvis du går inn og ser på det som igjen da, det med kunnskap og det som dataene faktisk sier, Artsdatabanken gjør en vurdering hvert sjette år av hvordan det egentlig står til med arter i Norge, og med naturtyper i Norge, og med andre typer ting som de vurderer.
Og når det gjelder norske naturtyper, så halvparten av norske naturtyper trua. De på røde lista. Og det kan vi være enige om at det for masse. Og ca. 20% av artene i Norge også på røde lista. Så det betyr at vi gjør ikke så veldig mye bedre enn, altså globalt sett så tallet kanskje 25% når det gjelder arter. Så vi gjør ikke så veldig mye bedre på når det gjelder trua arter og trua naturtyper enn resten av verden. Og da det jo arealbruken vår som problemet. Det den som truer alle disse artene. Sånn at, og når det gjelder arter som trues av klimaendringer, så har det altså fra 2010 til 2015 så har det antallet arter på den norske rødlista som truet av klimaendringer økt med sånt som litt over 25%. Sånn at det øker veldig fort. Så det arealbruk som den største trusselen, men klimaendringer seiler definitivt opp. Og vi ser også at også i Norge så for eksempel ekstremvær, ikke sant? Altså, når vi snakker om klimaendringer, så tenker veldig mange på oppvarming. Men det egentlig jeg snakker om at du får mer energi i klimasystemet. Og det betyr liksom mer av alt. Altså det betyr mer varmere, ja, men det betyr også varmere, villere da. Det betyr også at du får mer ekstremvær, at du får mer stormer og flommer og alt mulig sånt, og også tørkeperioder. Og dem ser vi jo i Norge, og dem ser vi effekt av i Norge. For eksempel 2018 var jo mange vil si det var en veldig fin sommer i Norge, det var mye godt vær. Det var greit hvis du skulle på stranda, men norske bønder fikk en voldsom reduksjon i produksjonen på grunn av tørke den sommeren der. Og i juli i 2018 så var det helikopter på vingene som slukka skogbranda i Norge hver eneste dag i juli. Så klart, sånt det ikke bra. Så det også et eksempel på at klimakrisen slår inn også i Norge. Men kan jeg få lov til å bare få en liten sånn ikke akkurat oppklaring, men sånn at vi snakker om litt den der at klimakrisen trumfer naturkrisen. Men jeg litt nysgjerrig på hva egentlig den... Det veldig lett å forstå klimakrisen. Den ser vi kjenner den på kroppen. Vi ser en økende migrasjon globalt sett på grunn av klimautfordringer. Men hva egentlig naturkrisen? Altså, hvis det sånn at halvparten av artene som vi har i Norge, står på rødlisten. 20%. Naturtyperne. Naturtyperne. Halvparten av naturtypene. Mm. Ja. Men ok, hvis vi mister noen naturtyper, hvis vi mister noen arter på grunn av at vi bygger ut mer fornybar energi, hvilke konsekvenser har det? Det er veldig lett å se konsekvensene av klimaendring. Hva konsekvensene av tap av biologisk mangfold, tap av økosystemer, tap av natur? Kan noen svare på det? Jeg kan prøve å svare på det. Altså, det ene jo at vi... Jeg hadde en lærer som hadde en veldig god metafor på dette. Da. Han sa at det er litt som at vi sitter i et fly. Og artsmangfold, de ulike arterne, de ulike delene av flyet. Og flyet består jo av tusenvis av deler. Og så tar vi vekk en og en del. Og det er ingen som kan si akkurat hvor går grenser i et fly styrt, altså systemet kollapser. Sant? Fordi vi har ikke den perfekte kunnskapen. Vi vet jo egentlig ikke nok om hvor tid er på en måte da kollapsen vil skje. Men da vi vet at når kollapsen skjer, så er det ingen vei tilbake. Og det er jo akkurat det som er. Det er derfor vi behandler natur- og klimakriser som kriser. Fordi i dag vi virkelig får de store konsekvensene og kjenner dem på kroppen, da er det for sent, sant? Da er det liksom kommet helt ut av kontroll. Da er på en måte vi på en karusell som bare har spunnet av karusellholderen. Ja. Kan jeg få lov til å bringe inn vår innleder? Ja. Til å svare litt på det spørsmålet der. Jeg tenker jo også at folk er i utgangspunktet interessert i å ha biologisk mangfold og natur. Så hvis du spør folk om det trist om den eller den biten forsvinner av naturen, så vil folk flest si ja. Og det i utgangspunktet også. Det heller må vi ikke glemme i denne naturkrisen. At vi føler for at dette her har vi lyst til å beholde. Og det er ikke nødvendigvis noe sånn du kan ta på veldig klart og tydelig, men likevel så har vi en klar følelse at dette her det har vi lyst til å ha. Det tror jeg også en veldig viktig del å ta med seg. Men jeg har lyst til å utfordre litt mer. I forhold til det som Synnøve sier, den metaforen med fly og de forskjellige delene, er det faktisk sånn at okay, hvis vi fjerner en og en art etter hvert, så til slutt så kollapser hele det systemet der, og vi vet ikke akkurat når det skjer. Derfor må vi være veldig forsiktige i forhold til det å ta vare på natur. Hva sier vitenskapen om dette?
Ja, så det jo faktisk et spørsmål som vitenskapen har jobbet veldig masse med. Forholdet mellom diversitet og funksjon, som vi kaller det da. Altså sånn, det sånn at hvis du har flere arter, så vil du ha for eksempel høyere karbonlagring, eller du vil ha et bedre funksjon i økosystemet, bedre nedbryting, alle disse prosessene som vi vil ha i vitenskapen. Studiene finner ikke noe sånn en-til-en-forhold mellom de her variablene. Og veldig ofte så er det faktisk sånn at hvis du for eksempel kan se på produktiviteten, så kan du se at den måten å få til høyest produksjon her og nå, det kan ofte være å ha bare en art til stede. Det er derfor vi har en art i konjåkeren og en art i produksjonsskogen og så videre, ikke sant? Men så er det sånn at det er to måter å måle produksjon på, eller å måle stabilitet på. Og det ene er å se hva produserer du nå, og det andre er å se hva produserer du over en lang periode. Og over en lang periode så kan du ha noen kalde år, og noen varme år, og noen våte år, og noen tørre år. Og hvis det er sånn at du har mange arter til stede, som hver er spesialisert på litt forskjellig system, eller litt forskjellig klima, eller litt forskjellig miljøforhold, så blir naturen mer robust hvis det er mange til stede. Og hvis du tenker på at du ikke bare i produksjonen, altså bare i plantene, men også i dyrene og i nedbryterne og i alle de forskjellige organismene skal ha den der robustheten, så betyr det at en divers natur er mer robust. Men finnes, unnskyld at jeg blir litt aktiv nå, men finnes det dokumenterte situasjoner globalt sett hvor man har sett det at ja, her har vi redusert arter så mye at et økosystem har kollapset? Og finnes det også tydelige tegn på at det har hatt en negativ konsekvens for menneskers liv, for verdiskapning eller hva det er nå vi er opptatt av? På samme måte som vi ser at klimaendringer har kraftig negative konsekvenser for menneskers liv. Jeg skjønner hva du spør om, fordi at det er jo enklere å tenke. Det er jo enklere å se effekt, sånn klimaendring er en, eller klima er på en måte litt mer sånn en ting, ikke sant? Men diversitet er nettopp diverst. Men vi kan se det på en del, for eksempel når det gjelder pollinering, en av de tingene som er mulig å se, at i situasjon, pollinering og skadedyr i åkra er egentlig det systemet hvor vi kan vise det best. Når du har store sammenhengende åkerområder uten noe særlig natur, så får du høyere andel med skadedyr, sånn at du må bruke mer sprøytemidler. Hvis du planter inn for eksempel da, åkra med striper med naturlig vegetasjon, så får du en del dyr i de, du får sånne dyr som spiser skadegjørere i de rovdyr som spiser skadegjørere, det er insekter jeg snakker om her, som spiser skadegjørere i de stripene, og så får du mindre press på maten. Sånn at det er en sammenheng du ser. Likedan hvis du har veldig store sammenhengende områder uten natur, så vil du kunne få mindre pollinering, fordi at hvis du for eksempel bare dyrke epler, så har de jo på et kjempestort område, så har de en veldig kort pollineringssesong, mens de insektene som skal pollinere de her eplene, de er avhengige av å leve hele året. Og dermed må de ha andre å gå på. Så du kan se det på en del sånne åkere, altså veldig homogeniserte åkerarealer, da kan du se at biodiversitetseffekten gjør at du, altså mer biodiversitet i landskapet gir en bedre funksjon. Ja, men det som er liksom viktig å huske på, da, er at naturen er jo ikke bare til pynt heller. Sant? Det er jo fortsatt livsgrunnlaget vårt, sant? Og det er jo alle disse her naturtjenestene som Jon Arvid snakket om innledningsvis. Sant? Rensing av luft, rensing av jord, fotosyntesen, pollinering. Alle disse tingene som vi tar for gitt, som vi har ikke sjanse å erstatte de tjenestene som naturen gjør for oss helt gratis. Så hvis vi fortsetter å ødelegge naturen sånn som vi gjør nå, så risikerer vi jo ytterste konsekvenser at vi ikke lenger har disse økosystemtjenestene ulike plasser i verden. Og da er det jo helt krise for matproduksjon, og ja, det er jo det er rett og slett, ja. Så vi kan jo liksom fortsette å se hva som skjer, men det er jo ikke en veldig god strategi. Lars-Henrik. Veldig lærerikt å sitte og høre på det. Jeg føler at det er en sånn dannelsesreise for meg som ikke er biolog. Men jeg satt og tenkte på at både klimakrisen og naturkrisen, de lider jo egentlig litt av den der at begge deler, du kan ikke si at dette skjer i morgen. Sant? Det er på en måte veldig sånn langsiktige konsekvenser. Og den tidligere sentralbanksjefen i Storbritannia, Mark Carney, han sa det jo veldig godt i forhold til klimakrisen, at det egentlig rammer av the tragedy of the horizon. Næringslivet fokuserer kanskje på neste kvartalsperiode, politikken på neste valgperiode, 4 år,
mens klimakrisen, og du kan si det samme for naturkrisen, det på en måte konsekvenser som strekker seg langt forbi de tidshorisontene. Og han da prøvde å appellere til finansbransjen og si at dette må dere likevel kalkulere inn. Og det har de begynt å gjøre det når det kommer til klima. Og det interessante jo at de samme miljøene som på en måte begynte å snakke om klimarisiko som en finansiell risiko, de nå også begynte å se på dette med naturkrisen som også en finansiell klimarisiko. Mm. Og hvis det samme skjer som med klima, så kan det faktisk bli en veldig, veldig positiv driver for å kunne snu den utviklingen. For da har du faktisk de som sitter med pengene, som sitter og begynner å stille de vanskelige spørsmålene til beslutningstagerne. Hvordan skal du, håper jeg, gjøre business og kunne tjene penger i en verden som skal håndtere både den ene krisen og den andre? Jeg tar et spørsmål fra salen som går inn på disse, akkurat det vi har diskutert nå. Er norsk natur verdt mer enn menneskeliv? Det på spissen dette her nå. Områder i verden vil bli ubeboelige i en 2-graders økning. Det er ganske dramatisk. Hva betyr norsk villmark og norsk natur i et sånt perspektiv? Hvor store områder av for eksempel Afrika ikke lenger vil være beboelige? Synnøve. Ja. Jeg synes at igjen, da kommer jeg tilbake til det der, hva skal vi ha? Skal vi, da, blir det, da har jeg lyst til liksom å snu deg litt og spørre, for eksempel, hva vil du ha? Vil du ha lungene dine eller hjertet ditt? Hva velger du? Helst begge deler. Hva synes du? Ja, ikke sant? Og det som er utfordrende med natur er jo at det er jo akkurat sånn som i klima, sant? Vi er nødt til å gjøre kjempemange tiltak parallelt i hele verden. Men akkurat det samme med natur, vi er nødt til å verne natur parallelt over hele verden. Sant? Så du kan på en måte ikke, det blir en sånn, ikke, det blir en sånn konstruert konflikt da. Vi kan ikke velge. Vi er nødt til å ta vare på, og jeg synes liksom at det av og til har vært fremstilt som egoistisk av at vi skal verne om natur i Norge, men det er jeg helt uenig i. Altså, jeg synes det er mye mer egoistisk at vi skal fortsette å liksom bygge ned natur som om alt er i sin skjønneste orden. Men altså, vi er nødt til å også ha respekt for naturen og de andre arterne som lever der, og vi er nødt til å løse natur- og klimakrisen i sammenheng. Hvis jeg bare kan ikke nettskyte inn en ting i forhold til det vi snakket om i sted. I forhold til å tenke langsiktig, da, så er det jo dessverre det som er den dominerende holdningen i verden, er jo at en tenker alt for kortsiktig. Men der synes jo jeg at det er veldig håpefullt å se på de unge i dag, da, som virker så de har evne til å tenke mye mer langsiktig enn kanskje de eldre generasjonene. Lars-Henrik. Jeg har egentlig et spørsmål. Jeg vet ikke om det er lov å komme, at vi kan komme til spørsmål. Men akkurat det der, er det mulig å tenke seg at, eller er på en måte deres oppfatning at nei, vi kan ikke bygge ut, ta vindkraft da, for eksempel. Mm. Og jeg leser litt spørsmålene som har satt litt på spissen. Sant? Skal du på en måte stoppe klimaendringene ved å beslaglegge natur, eller skal du på en måte verne natur? Men går det an å tenke seg at ja, det finnes områder du kan bygge ut innenfor på en måte, likevel et ønske om å bevare mer natur? Eller er det sånn at nå er det på en måte helt stopp? For dette, jeg føler litt det du ser på premissen at nå må vi slutte å ødelegge natur. Jeg vil heller tenke at okay, i sum så kan det godt være at det er noen områder vi kan ta, men i sum så må vi sørge for at vi ikke på en måte legger beslag på mer natur. Så det er egentlig litt sånn åpent spørsmål til dere som er fagpersoner her. Hva er Altså, jeg tenker at den her bit for bit nedbyggingen, altså, og det er jo, og du snakket om hytta i sted, ikke sant? For bit nedbyggingen av naturen, det er ikke sånn at vi driver og bremser. Altså, den øker den. Altså, farten på nedbyggingen av norsk natur øker. Mm. I en periode hvor vi vet at naturkrisen akselererer, og hvor vi vet at vi trenger naturen for å hjelpe oss å løse klimakrisen. Det er helt krise. Det er faktisk dobbelt krise. Sånn at det er vi nødt til å slutte med. Så på svaret ditt om vi kan ta akkurat litt mer natur, nei, det kan vi ikke. Men det vi kan gjøre er at vi kan finne områder som vi allerede har beslaglagt, som vi allerede bruker, hvor for eksempel en vindteknologi da ikke vil føre til en ekstra belastning. Det kan vi helt klart gjøre, og det skal vi gjøre.
Men så det også viktig å huske at, at vi i Norge, hvis vi virkelig snakker om vårt globale ansvar, som jeg egentlig føler at det var det den personen spør om, da. Mitt største globale ansvar, det utøver når jeg to plasser. En, når jeg går på butikken, og to, når jeg stemmer. Og på butikken så er det sånn at hver eneste ting du kjøper, altså vårt, mitt og ditt og vårt klima og naturavtrykk, det er ikke i Norge, det er andre steder. Vi kjøper ting som er produsert andre steder og ting som har miljøavtrykk andre steder. Sånn at alt det vi kjøper, hvis vi virkelig skal gjøre noe for kloden, så er det å begynne å kjøpe mindre ting og bruke mindre ressurser, altså mindre reising og da spesifikt med fly før de blir elektriske. Ja, og vi jo på samme linje som Vidis der i Naturforbundet, at vi jo som sagt ikke imot vindkraft som teknologi, og vi sier at kan vi se for oss for eksempel i mindre skala, så må de være 250 meter høye, og kan vi finne plasser der vi allerede, vi har jo tatt veldig store beslag på areal i Norge allerede, sånn som Vidis sier, kan vi finne disse områdene vi allerede har lagt beslag på, og heller bruke de, i stedet for at vi hele tiden ser på naturen, og ja, den ligger der til ingen nytte, der er det bare å fortsette å bygge ut. Og så vil jeg jo bare nevne at noe av det viktigste vi kanskje kan gjøre er jo at prisen på ting må reflektere hva slags konsekvenser det har, sant? Det burde være kjempedyrt å kjøpe ting som har... Problemet er at prisen ikke reflekterer ikke kostnaden den har når vi kjøper ting som er produsert i Kina og... Ja. Det er jo en systemfeil, og vi kan liksom ikke vente på at alle forbrukere skal bli idealister. Vi er nødt til å... ha et nytt system. Ja. Vi nærmer oss litt grann slutten. Dette, vi skal ikke slutte av enda. Fordi at dette har vært en veldig spennende debatt. Vi snakker om kriser. Det er alvorlig. Og jeg skal ikke be dere svare på en skala fra 0 til 10. Men føler vi faktisk at det er en krise? Eller tror vi at dette er noe som kommer til å gå over med litt ekstra innsats? Altså, jeg skal ikke kanskje utfordre dere paneldeltagerne personlig, men er vi i en krise, da er det ganske store omveltninger som skal til. Er vi som samfunn rede til å ta de omveltningene i dag? Lars-Henrik? Nei, altså, som jeg prøvde å si innledningsvis, så tror jeg ikke vi egentlig har tatt inn over oss hva store endringer vi skal gjennomføre på ekstremt kort tid. Og det er vel ikke så veldig mye, for eksempel, i politikken som på en måte du får inntrykk av at her er det en kjempestor krise. Og det skyldes nå også litt at det er en litt annen krise enn for eksempel sånn som korona, da, som er på en måte veldig akutt og her er nå. Og ofte så snakker man jo om sant, at jo, du må få folket med deg. Men jeg tror akkurat når det gjelder her, så tror jeg det veldig så ofte handler om at folket må se at politikerne leder. Og jeg tror at aksepten, sant, man er livredd for å på en måte ta upopulære valg, og ikke på en måte ha folket med seg på det, men jeg tror at aksepten kommer hvis du har politikere som forklarer at det er en grunn til at man gjennomfører det man gjør. Og det tror jeg var litt av suksessen nå med koronatiltakene, at du fikk invitere seg på hvorfor dette var viktig, og folk stilte opp og bidro. Og jeg tenker litt der må vi også komme, når det kommer til klimakrisen for eksempel, og naturkrisen, at vi må bli fortalt av på en måte, lederne vi velger på hvorfor vi må gå så drastisk til verks som vi bør gå. Men det er en viktig forskjell mellom koronakrisen og for eksempel klima- eller naturkrisen, for det politiske landskapet var helt unisont enstemt når det gjaldt koronakrisen. Det er det ikke når det gjelder hverken klima- eller naturkrisen. Er det en utfordring? Nei, men ta for eksempel, du kan ta, jeg håper å si, elefanten i Norge da, er jo oljepolitikk, sant, i forhold til klima. Og det er jo ikke snakk om at, sant, det går liksom for hvor stor grad skal du lete etter ny olje, sant? Og det behevdes ofte at folk ville stenge kranen på sokkel i dag, men realiteten er at det er jo ingen parti på Stortinget som foreslår å stenge kranen på sokkel. Og grunnen til at liksom det er så temaet er så vanskelig å diskutere, det er jo nettopp fordi at man er veldig redd for å på en måte støte noen fra seg. Men akkurat der tror jeg det er liksom sånn tema der, sant? Det er jo ingen som får å gjøre noen revolusjon fra den ene dagen til den andre, men sånne type ting da, tror jeg at hvis du skal ha endringer,
så det rom for å gjøre en del radikale endringer, men da må politikerne på en måte ta på seg denne pedagoghatten og forklare hvorfor det vi gjør som vi gjør. Mm. Synne, hva tenker du at skal til for å løse disse to krisene? Nej, jag tänker att ja, det måste behandlas som kriser, sånn så med sammanlagt med coronakrisen och där ser ni verkligen att detta blir verkligen behandlat som en kris, så med nötte och så politikerna är nötta att ta lite kraftigare tag. Men jag tror liksom att utmaningen är att det är så komplicerat. Det är väldigt komplicerat detta med natur och klimatkrisen och det är väldigt, alltså hvis en sätter sig in i det så kan en nästan bli som deprimerad, sant, när en ser på något hur på fel kurs med men samtidigt så ger det också en motivation till att vilja göra något annorlunda. Ja, så jag tror på något sätt med redo till det, men det jag verkligen skulle önska och det jag hoppas kanske kan komma ut av såna debatter så detta är ju att miljöbevegelsen sammen kan säga detta är det vi måste göra, detta är våra fälleskrav istället för att vi ska driva och krangla oss emellan om vindkraft, sant? Det är mitt önske och det tror jag vill vara viktigt. Men det er jo viktig at man diskuterer. Ja, klart det. Vigdis, det snakkes ofte om at vi må gjøre ting smartere. Det er liksom et sånt der buzzword som man bruker, alt skal være så mye smartere. Men er vi noe særlig smart? Har vi den kunnskapen som skal til for å finne de såkalt smarte løsningene? Ja, i ganske stor grad så har vi det også. Eller vi har i hvert fall veldig mye mer kunnskap enn den vi faktisk tar i bruk. Vi vet en god del om hva naturen trenger. Altså vi vet for eksempel en del om hvordan vi skal innrette oss sånn at vi kan at naturen skal ha det best mulig og kunne gjøre jobben sin best mulig til alles felles nytte. Vi vet også en god del om hva som skal til for å få folk med på å ta valg. Og jeg vil bare veldig støtte det som ble sagt her om at det er på tide å forlange at politikerne våre skal tørre å være de voksne i rommet. Altså ikke bare tenk på hva som eventuelt kan være upopulært, men faktisk se at sånne ting som for eksempel at når denne koronakrisen kom, og når vi fikk de her gigantiske oljepakkene, så sto politikerne på Stortinget og var veldig enige om at dette var kjempelurt, sammen med lobbyvirksomheten. Og vi, storparten av Norges befolkning, sto og klødde oss i hodet og lurte på hva skjedde nå. Og i den här uka här så kom jo den här klimarisikomeldingen som egentlig viste att det var jo vi som hade rätt. Alltså det var ju alla vi som stod och klödde oss i hodet som har rätt. Alltså det finns ingen måte att det som de la upp till i den här coronapakken för olja att det kan gå ihop med någonting som är i närheten av en samhällsutveckling som vi vill ha. Och folk går med på det. Sånn at hvis du spør om vi vet nøyaktig hva som er de beste løsningene for enhver enkelt art på jorda for at den skal ha det best mulig i fremtiden, nei, kanskje ikke. Men når det gjelder liksom det å ta helt konkret, beviselig feile valg, eller sånn cirka de rette valgene, ja, vi vet mer enn nok. Lars-Henrik. Altså, jeg har jobbet i Norsk Klimastiftelsen siden 2012, og jeg skal innrømme at avtale seg langt ned i kjelleren og liksom blir virkelig sånn deprimert av å lese på en måte, forskning og hvordan det går. Men ofte så er jeg ganske optimist. Og det tror jeg at når vi ser frem og liksom, på fremtiden, så tenker jeg ofte i sånn linære bane. Og da ser alt veldig håpløst ut. Fordi at vi skal i klima skal vi i nullutslipp i 2050 og fremdeles øke utslippene. Minus i år da kanskje. Men jeg tror at når verden først bestemmer seg, så går jo ikke det linært, og da får du noen sånn voldsomme byks, eller for klima da, fall i utslippene. Og denne uken her så kom det for eksempel en positiv nyhet, om at Kina sier at ja, nå skal vi også forplikte oss til å gå mot nullutslipp i 2060. Så er det selvfølgelig ikke langt på det godt nok og ambisiøst nok, men det første gang de sier noen sånn langsiktige mål. Og hva det kommer til å få av konsekvenser for politikk, med planlegging, investering i ny teknologi, og trekke pengene ut fra på en måte det vi skal ha mindre av, det tror vi ikke vi skal undervurdere effektene av. Og det mest positive som skjer i verden akkurat nå, det skjer i regi av EU. Green Deal, som egentlig er en vanvittig program for å reformere hele den europeiske økonomien, med sirkulær økonomi og lavere utslipp, og økonomisk vekst. Og hvordan de nå langsiktig tenker nå å bruke investeringene klokt og strategisk for å oppnå dette her.
det tror jeg kommer til å gjøre store, store utslag og kommer til å endre opp, gjøre veldig store endringer i samfunnet og for Norge. Synnøve, du kommer til å få siste ordet i denne debatten her. For jeg føler litt at de to tidligere har hatt litt sånn appellaktige avslutninger på det de har sagt. Ja. Så nå har du muligheten. Ok, ja. Nei, jeg synes at det har vært en veldig fin diskusjon. Og jeg tror på en måte det akkurat sånne ting vi må gjøre mer av. Da. Vi må komme sammen og sammen finne ut hva vei vi skal gå, hva retning vi skal gå, og hva vi vil kreve av politikerne at de gjør det. For det er jo sånn som så begge dere sier, at vi har jo egentlig de verktøyene vi trenger for å komme inn på en bærekraftig kurs. Så det er på en måte bare det at politikerne er nødt til å gjøre dette her, og de er nødt til å stå i det, og vi er nødt til å, ja, vi er nødt til å se at løsningene blir tatt i bruk. Så altså jeg tenker at det er håp, men det haster, og vi er nødt til å se nå at det blir gjort en skikkelig innsats. Tusen takk. Hvis jeg får lov til å oppsummere med to ord da. Vi vet hva som skal til, men det trengs politisk vilje. Da får vi det til. Er det riktig? Mm. Ja, så bra. Tusen hjertelig takk til de fire paneldeltagerne. Tusen hjertelig takk til Jon Arvid for innledning. Vigdis, hjertelig takk. Lars-Henrik, tusen takk. Synnøve, hjertelig takk. Og takk til alle de som har hørt på. Og takk til alle de som har sendt inn spørsmål. Og da tror jeg det er sånn at vi sier tusen takk for oss.